In på førsteplass her, så kan vi nevne at det Kenneth Gangnes som overtar jobben hans. Ja. Så det blir ikke feil det heller. Nei, det blir en veldig god erstatning. Det selvfølgelig med Kenneth å få han inn I laget. Han betyr mye for gutta, ikke bare som støtteapparat, men også å ha en ekstra kompis rett og slett å kunne prate med når man ute på tur. Zografski her I sveve. Han var heller ikke ned til 200 meter I første omgang. Kan vi få han det I andre? Ja da! Ja da! Og da tror jeg dette kan bli en meget god andre omgang, for her hever alle seg kraftig. Og det minus 18 på vind for øyeblikket. Avsatsen det hoppes fra avsats 8, og her får vi 214 meter på Zografski. Du ser flagga på sletta nå bak tribunene her, Ingrid. Nå står de rett inn imot bakken. Det et sikkert tegn på at det ypperlig forhold I Planica, så det bare å håpe at det varer ut omgangen her, så skal vi få det riktig så gøy. Men tidenes nest lengste hopp delt med Robert Johansson her I Planica, hadde du trodd det? 252? Ja, jeg hadde trodd det, men ikke Kobayashi. Han hadde jo sagt at hoppet på en måte som hoppet så høyt at han har en så bratt